Nå jeg bakken oppover mot Løvlia. Minus 2 grader. Nå oppover altså. Nå jeg oppe. Gangnam Style. Let's go. På preparert løype. Lunsjpause her ved nordenden av Skamrekk. Det var Skamrekk. Mot Storflåtan. Der veien går over, altså ned mot Svarten og Kringla. Storflåtan. Da skal jeg ut på Storflåtan. Stasjon 12 på Kjæralten.